I går var det premiere på Jeppe på Bjerget på Chat Noir. Vi skal snakke med både Jeppe og kona Nille. I tillegg får du mer av det her. Albert Åberg klar med sin aller første kinofilm. Det så vanskelig å finne ut hva slags hund jeg skal ønske meg. Det blir trønderrock I hovedstaden. Åge Aleksandersen nemlig I byen. Mens Knutsen og Ludvigsen har fått egen utstilling. Da jeg så heldig at jeg sitter sammen med Nils Vogt. Hei. Du spiller altså Jakob Skomaker I Jeppe på Bjerget. Mm. Dette en komedie fra 1722. Ja. Hvordan fungerer å spille en så gammel komedie nå I 2013? Ja, det et godt spørsmål. Stykket 300 år gammelt. Og har vært spilt I uendelig helt siden den gangen. Dette en ny versjon da. Den ikke så gammel. Så den oppdatert med moderne musikk. Det en musical. En utgave av dette stykket. Spesiell. Og selvfølgelig moderne. Men selve grunnhistorien, den klassisk. Og den veldig mange, sikkert av de som ser på, som kjenner med Jeppe på Bjerget, som en sånn klassisk historie. Bonden som havner I baronens seng, den kjent. For mange. Hvordan Jakob? Jakob Skomaker, han ikke så veldig opptatt av sko, faktisk. Han er mer opptatt av å selge brennvin. Han driver en liten kro. Han har sikkert ikke lov til det, men det det han driver med. Og tjener pengene sine på, og han grisk. Han ute etter penger. Han kynisk. Og Jeppe en naiv bonde. En bli bonde, men bare I fylla. For ellers så har han ganske mye angst, Jeppe. Så han liker godt å ta seg litt børst. Og da jeg klar til å servere han. For jeg interessert I penger. Og ikke så mye hans helbred. Så jeg serverer han. Men dette en komedie, så det muntert. Men har en litt dyster bakgrunn. Hun kona til Jeppe, Nille. Hun kjent for å være litt... Slem, eller? Hvordan ser du på hun? Nei, jeg synes ikke hun så veldig slem. Hun sliter med en mann som har et alkoholproblem. Så da blir man litt, streng? Ja, men Jeppe veldig snill, men han har med å havne ut på. Og jeg ikke den som hjelper henne så mye, dessverre. For jeg mer opptatt av penger. Og Jeppe han en slags kunstner. Han har masse talenter og kan danse og synge. Han synger jo så mye her, og Jeppe synger og danser. Og jeg bare en kremmer, og skal bare ha penger hans. Dette stykket kjent for en litt mer alvorlig undertone. Hva føler du at det et viktig budskap som skal frem her? Det er en komedie, og det veldig mye å le her. Det må være helt klart. Men det har en, sånn som vi snakket om nå, så har det en litt dyster undertone, en undertekst, så den har en handling, og det gjør egentlig at det derfor stykket har overlevd så lenge. Og så det denne historien med at de gjør en practical joke, men han sovner I fylla, og så putter de han I baronens seng. Som om jeg på en mandagsmorgen våkna opp av slottet, da hadde det også blitt litt komisk. Hvis det går I ball for deg da, og du tror du kongen. Så det mye å le av der. Men ja, har litt fasetter dette stykket her. Mm. Spennende. Vi snart tilbake med Nils Vogt igjen. Vi skal først se på ukens kinopremiere. For aller første gang Albert Åberg klar for kino. Den
Det så vanskelig å finne ut hva slags hund jeg skal ønske meg. Det et kjempestort ansvar å ha en egen hund, og du alt for liten. Jeg alltid bestandig for liten, for liten. Jeg vet at jeg blir liten, men snart så blir jeg stor, fast så vekser alle andre, blir jeg noensin stor nu. Albert får nytt håp når han møter en ekte trollmann, for kanskje kan han få seg en hund på magisk vis. Hei, Albert. Det han. Trollmannen. Du trollmann? Abel, Sabel, Krikanabel. Kan du trylle frem en liten hund til meg? Kom tilbake i morgen, så ordner vi det. Den filmen vil jeg se. Fokus, fokus, Albert Åberg. There has been an explosion. Absolutely shocking. We are also getting unconfirmed reports. Explosion. This is a diversion. The missile launch! I White House Down blir det Hvite Hus utsatt for et realt terroristangrep. Sikkerhetsvakt John Cale, spilt av Channing Tatum, fikk ikke jobb som presidentens livvakt, og sammen med sin datter på omvisning i Det Hvite Hus når det smeller og bygget blir beleiret av terrorister. Det fullstendig kaos i USA etter angrepet, og plutselig blir det opp til John Cale å redde datteren og ikke minst presidenten, spilt av Oscar-vinner Jamie Foxx. Det tilbake med Nils Vogt. Tenkte jeg skulle spørre litt utenfor det her stykket. Hvordan var du som barn? Ja, hvordan var jeg som barn? Jeg hadde en bra barndom. Jeg var glad i foreldrene mine. Det litt viktig. Så har jeg to brødre som jeg fremdeles glad i. Jeg var ganske stillferdig som barn. Jeg vil påstå at jeg var veldig genert. Jeg litt genert nå. Litt genert nå? Ja, jeg det. Når var det fant ut at du ville drive med skuespill? Da gikk jeg på gymnasiet. Og så var jeg genert, og da gjemmer du deg ganske mye egentlig. Men i bunn og grunn så er det mange generte som gjerne vil bli sett. Og det ville jeg også egentlig i bunn og grunn. Så ville jeg bli sett i stedet for skygge unna. Så tok jeg mot til meg, og så meldte jeg meg på en skolerevy. Og det gikk veldig bra. Da fikk jeg utløp. Det kanskje litt tryggere å vise frem når du utkledd som noen andre? Det kan du godt si at når du i en rolle. Nå er jeg ikke i noen rolle forresten. Men, litt skummelt nå. Det går bra. Det går faktisk bra. Men det klart at når du har en rolle, så kan du tillate deg litt mer. Hvem var det som oppmuntret deg? Hadde du foreldre som oppmuntret deg til å drive med skuespill? Ja. Jeg vet ikke, det var nok meg selv som oppmuntret meg selv mest. I karrieren du har hatt til nå, hvilken rolle er det som har vært morsomst å spille? Jeg har jo vært veldig heldig da. Jeg har spilt veldig mange komiske roller. Og mot de beste og mest kjente komedieskuespillerne i de siste årene. Jeg har spilt med Juster og Wesenlund som gikk bort nå, og Harald Heidesteen. Jeg var glad i alle de, og lærte mye. Og masse skuespillerinner som jeg også har vært så heldig. Så jeg føler meg veldig privilegiert. Jeg har hatt det gøy. Hvis du må velge en rolle som den verste du har spilt? Den verste, ja, jeg spilte en buddhistisk munk en gang. Det vel en 30 år siden, tenker jeg. Og da måtte jeg sitte sånn, med en sånn oransje buddhistkappe, eller hva de har på seg. Og satt med beina i krøss, og måtte klippe alt håret. Det var ikke noe kult den gangen. Nå går jo det an. Men i 1969
73 eller når dette var, så var det veldig ukult. Så jeg følte meg som en dust. Uten hår på huet og buddhistisk munk og ble støl og stil. Nei, da var det ikke noe gøy å være skuespiller. Men nå er det gøy å være skuespiller. Det bra. Vi gleder oss til å se deg på scenen. Takk for at du tok deg tid til oss. Vi snart tilbake med Hilde Lyron. Vi skal bare bytte litt plass her. Imens så får du se hva annet du kan finne på rundt i Oslo-området. Rio de Janeiro! Det blir neppe dårlig stemning på Rockefeller i kveld. Da står Åge Aleksandersen og Sambane på scenen. Det pleier å bli utsolgt på konsertene til Trønderrockens gudfar, så det er satt opp ekstra konsert på lørdag. Coming Home Tour med den svenske pop-yndlingen Erik Sade farter rundt i Norden, og neste stopp er Sentrum Scene i morgen kveld. Denne helgen braker det løs i Gateligaen igjen. Lørdag kommer Tønsberg til Lørenskog ishall, mens Stjernen og Vålerenga møtes i Fredrikstad. Søndag måler Frisk Asker krefter mot de regjerende norgesmesterne Stavanger Oilers i Askerhallen. Knudsen og Ludvigsen har fått sin egen utstilling på Popsenteret i Oslo. Duoen ble svært populær hos både barn og voksne på 70- og 80-tallet, så for mange vil nok denne utstillingen bli et morsomt tilbakeblikk på egen barndom og ungdomstid. Hallo, hallo, hvor du står du? Hei på deg! Da sitter jeg her sammen med Hilde Lyron. Hei! Hei! Du fikk litt tid til oss oppi alle øvinga. Ja. Vi har hatt en litt sånn rolig start på dagen i dag. Det var litt godt, for det har vært ganske hektisk her de siste ukene. Det begynner å nærme seg faretruende fort nå. Ja, du spiller altså Nille, kona til Jeppe. Hun er litt sånn stygg og fæl og sånn. Ja, vi har prøvd å gjøre henne litt mer feminin og litt mer sånn... ikke flørtete, men at hun i hvert fall kan også være litt charmerende. Ikke bare sånn hespetre som... Hun kanskje har blitt fremstilt som bestandig. Klarer du å kjenne deg selv igjen i hun? Ja, så hvis jeg hadde hatt en sånn mann, så hadde jeg fint klart å bli litt sånn Nille, tror jeg, ja. For han er ganske håpløs, altså. Hvordan henter du inspirasjon til å se for deg en så håpløs mann, skal du si? Eller? Nei, altså, noen kjærester har man jo hatt når man er blitt 50. Så du tenker liksom tilbake på ekskjærestene dine? Ja, noen sånne. Nei, men det er klart, altså, det er jo jobben din som skuespiller, da, å sette deg inn i en sånn situasjon. Hvordan det ville være å ha en mann som aldri stilte opp på noen ting og bare drakk bort alle penger. Du har spilt både på teater og TV. Hvor føler jeg deg mest hjemme igjen? Er det på scenen, eller er det... Ja, nei, jeg er litt sånn Ole Brumme, ja, takk begge deler. Ja. Jeg liker veldig godt... teater. Det er jo teater jeg har, både, som har vært min skole, teaterskole, for jeg har ikke noe utdannelse, hverken i det ene eller det andre. Så teater har vært min skole opp gjennom årene, men jeg er veldig glad i å jobbe med TV også. Det er et helt annet format, så man må liksom ta ting litt ned. Men der er det jo ikke publikum som oftest til stede. Så det er veldig deilig da innimellom å komme tilbake til teater og få den der kontakt med publikum og få en sånn direkte respons der og da. Du er kjent for litt mindre roller og litt tyngre roller, men aller mest så husker jo folk der fremdeles som Trine frem mot i brøstet. Hva tenker du om det? Og det synes jeg er veldig hyggelig. At en serie som nå begynner å bli såpass gammel, at den fremdeles sitter i folks hukommelse. Det som er morsomt er at jeg treffer jo små barn, altså på 7-8 år, som har sett Mot i brøstet, jeg tenker, de var ikke født engang da vi var ferdig med å lage denne serien. Så det sier jo litt om hva Mot i brøstet har vært for norsk TV og norsk altså TV-underholdning og sitcom. Det er jeg veldig stolt av det, at jeg har fått være med på den serien. Takk for at du tok deg tid, Hilde.
Takk skal du ha. Og lykke til. Det var det vi hadde for i kveld. Vi tilbake neste fredag. Da skal vi snakke med komiker Dora Thorhalsdottir om sitt nye show på Latter. Vi ses.